Hva er det som står på 5000 kroner? Hva er det reiseutgifter? Reiseutgifter for Dahl. Ja, og på vittne. Ja. Ja. Da kan vi først spørre om advokat Selan har innom mot staten som kostningskrav. Jeg synes det noe, mye folk på staten, men de ikke mye, men de ikke utgifter, synes du. Ja, så det jo betraktet som en formell innvending. Ja, det altså, jeg synes også 120 myter, sånn. Ja. Ja. Jeg skal jo kommentere det, advokat på hans næs. Det kanskje jeg har opplevd, for å være ærlig. Jeg har vel ikke noe annet andre merkemål til, men at jeg har forsøkt å jobbe opp på saken, da. Blir en gammel sluttet. Jeg tenker det innenfor hva som kan kreves sikkert. Det det ene. Og det andre at det har tatt så lang tid å gi en lydig fremstring. Jeg tror det også er en av ditt. Jeg synes også det mye til sakkyndig, fra 67 000 til sakkyndig som har vært sakkyndig i denne saken for fjerde gang, og må antageligvis kunne saken relativt greit uten å skjerpe på det igjen. Så, og de har sakkyndig utgifter på 15 000 da. For å illustrere. Så det alt for mye til sakken. Ja, men da innsigelsen notert. Ja. Er det har du innsigelsen mot at jeg har tatt flere av oss også her? Nei, takk. Nei. Da er lovens frist for å avsi dom i utgangspunktet 4 uker. Hvis vi skal overskride den fristen, så får dere beskjed om det. Så da sier jeg takk for nå. Retten er helt.